har du webcam på nå? Mm-hmm. Ikke på meg, så jeg ser ikke hva du driver med. Men du sender meg webcam-filmen etterpå, han satser, det går bra. Jeg må få... Sånn her. Det ser jo gæren ut. Hallo alle sammen, velkommen til Hearthstone med Viken. Enda en Hearthstone-video med... Hva du kaller det igjen? Noe med poteter. Så velkommen til Hearthstone med fyren med noe med poteter. Bitch! Ok, trykk med edge. Og hvem skal vinne? Åh, jeg hater den der! Og så, hvorfor skjer det med at du, at denne spillet mot alt du skal starte? Ja, men det funker helt greit. Nei, vi fuck opp det der. Jeg har faen ikke 20 mana i starten. 20 mana, mener jeg. Ikke 20. Det var litt kanskje mye drøyt å si. Ja. Ok. Her er det en big. Ew. Det er vel, hva er det for noe der? Det er en vilsvin. Vilsvin, ja, faktisk. Vilsvin heter det. Boar heter det. Du har en sånn bullshit, ja. Ja, det har jeg. I hope you like my invention. Åh, oh, nei. Jo, kom igjen. Nei, det skjer ikke. Jo. Så kan jeg... Nei, venter. Mhm. Men du er mage, det er særlig skummelt, så jeg kan ikke la deg få boardkontroll. Og så er du mage, og jeg kan ikke da ha boardkontroll. Nei, ikke den der gjør når den døver. Ja, faen, ok da. Jeg ble bare lei at du kunne skade med 2 HP. Nei, men ok, det er for å bruke den tingene jeg originalt skulle bruke, fordi den tingene jeg skulle bruke hadde ikke vært så bra her. Og mye stacking. Jo da, må du bare bruke den. Nei, det der er oppe. Det der er ikke lov. La meg etter Ice Wall. Jep, Ice Barrier. Det er bare for lenge jo mer du får leve. Så ja. Det er greit for meg at jeg får de ut av veien. Med en gang. Du kan bruke den andre veien. Oh, shit! Jeg vet, de der skal jeg spare. Nå starter jeg dårlig. Ille mellom er det bare at jeg trekker på. Nei, og så får jeg... 2 av samme kortet. Ah. Faen. Rekt. Jeg må bare si at jeg kan bruke den enkle jeg skulle bruke, men det jeg kan bruke... Må du slutt? Nei. Bare vent til jeg får deg kortet jeg venter på nå. Ja, ah, da var den jo ferdig, ja. Ok. Er det Flamestrike? Nei. Skje med at jeg er ferdig for... Jeg har sånn 2... Nei. Jeg har 3 av samme... Liksom, 3 par. Jeg har 3 par! Du kan ikke ha 3 av samme kort i dekket dette. Det går ikke. Ja, men sånn 3 par. Liksom 2 av 3 kort, liksom. Det er sånn 2 av... Åh, ja, jeg skjønner. Jeg har 2 av det kortet, 2 av det kortet, og 2 av det kortet. Nå må det variere kortene mine, da. Ouch! Det var bra. Hva skal det ha? Men faen, hvorfor gjør du det da? Ok, ja. Takk. Bedre enn ingenting. Nei, det er ikke noe stor forskjell egentlig. Nå skal jeg bare få vente på det kortet jeg trenger for å utføre den tingen. Imens kan jeg bare angripe litt skjuten til deg. Du skal irritere da! Nei! Ok. Greit. Nei. Neste runde har du Flamestrike. Jeg er sånn 100% sikker. Nei faen, jeg taper meg en gang nå. Ååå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 å Jeg har ikke komboen min en gang nå. Det er sånn tingen. Jeg har sånn veldig bra kombo. Men siden vi ikke har noe ute på banen, får jeg ikke bygd komboen min en gang heller. Ikke polymorph. Hva skal jeg ta? Hva er den mest farlige? En sau eller en edderkopp? En sau er større. Ja, vi tar sauen. Ja. Det er bra spilt, da. Det var liksom ikke forskjell på de, da. Nei, begge har 1-1. Jeg fikk komboen min. Det er det mest farligste kortet i spillet. Er du klar? Nei. Ja, det er bare... Ja, for da, for jeg kan ikke bruke den, da. Ah, ok.
Er den der som tar... Nei. Du kan slutt. Kan du bare... Jeg har 10 HP nå. Ja, men du har sånn til Ice Barrier, så du kan få det opp til 18. Bitch! Åh, den er jeg veldig glad jeg ikke gjorde å komme med, men tusen takk. Og så lever den der fortsatt! Jep. Skje med deg! Åh, det mangler en mana, da kan du ikke... Jo, du gjorde den sterkere, og... Du gjorde den sterkere, og... Jeg vet det! Men den kan ikke angripe neste runde, for... Jeg tenkte jeg spar der, men ok. Du kan ikke angripe... Ja, den kan ikke angripe neste runde i det hele tatt. Åh, sant, hvorfor... Åh! Da kunne jeg bare spart det her. Vi har liksom ikke noe jeg kan bruke noe annet sett. Jeg har 17 kort. Ok, hvorfor ikke? Noen av de trenger. Nei, det var jo mer oppe enn deg jeg hadde. Pluss at de får start med angrep. Ja, men det er kort. Jeg liker ikke det der Reviver Shield. Jeg synes det er dårlig, det kortet. Jeg får jo bare drittkort! Nei! Hvis det er kjempehelt nå. Wow. Jeg tok han. Du fikk han. Jeg vet det. Kan du legge ut noe som faktisk gjør damage? Jeg har ikke en dritt, ok? Hvorfor har du bare gått spill? Jeg vil gjøre kompoen min der, men jeg får ikke gjort det for grunn av deg. Jeg har sånn 5 mana, men jeg kan ikke bruke det. Greit. Er du klar for den farligste kortet i spillet? Ja, jeg gleder meg. Kom igjen! Ok. Ei høne. Vent, hva er det sto der? Nå dreper han, så det går ikke. Too many possibilities. Ja, det er bare å fortsette. Fortsett å gjøre narr med. Ja da. Nei, hvorfor tok du ikke kortet? Hvorfor tok jeg ikke fikk kort? Jeg kunne ikke ta den. Jeg hadde jo ikke noe å angripe den med. Der. Ja, Flamestrike er sånn kommet. Men vet du hva? Det er ikke mye å si. Du vet, hvis du ikke får heal av deg selv noe, så dør du om 3 runder. Jeg vet det! Du ser den der skjoldet ditt, ikke sant? Haha, fuck deg. Du har gjort han totalt ubrukelig. Jeg kan ikke angripe eller noen ting med deg dritten her nå. Hvilken? Nei, ikke være juks og trepe med et kort nå. Jeg kan. Jeg har noe som gjør 5 damage akkurat nå. Ja, men det må du ikke gjøre da. Ok, bare for deg. Ja, men faen. Jeg får bare drittkort nå. Ja, men der har du noen skjoldgreier. Det er blodbra. Ja, kom an, nå gjør det ikke noe. Det er 3 damage, ikke 5. Men vet du hva? Jeg skal være skikkelig bitch og bare... Mikken? Ikke drep med denne runden, da. Nei, ikke denne runden. Nei, bra. Vent da, vi never use... Nei, faen, du kan fortsatt drepe med om bare sånn 2 runder eller noe sånt. Bom. Ja, ok. Og så den, og en tap. Nice, nice. Det er morsomt, jeg hadde fått han til å drepe deg. Det hadde vært veldig morsomt. Men jeg går veldig urettferdig vekk også da. Du har vært veldig, veldig jo. Du har ikke RNG i din favor. Ja, kjeften! Oh my god! Fikken, please! Nå har jeg bare helst 3 damage på deg. Bare ta fireball på deg selv og innsett deg. Nei! Oh my god, du er desperat. Jeg har ikke noe annet! Alle de kortene jeg trenger, de er liksom inne i bunken, men... Hvilken har du lyst til å dø av en sau? Nei! Sikker? Ja! Hva er det der for noe?
Trenger ikke noe mysterie. Nå dør av en sau. Nei. Jo, det gjør det. Nei, faen du. Nei, ikke drep meg da. Nei, ta og spar runden. Nei, hvorfor gjorde du det? Vi kan ta en til runde hvor jeg går ut og antek. Kik! Jeg vil faen ikke... Nei, jeg er død. Nå er ikke jeg så god i det spillet heller da. Nei, det er ikke heller ikke. Jeg har bare lært meg. Oi, gud, jeg er trøtt. Hva fikk jeg? Jeg fikk rev. Og så... Åh! Fikk du start? Jeg har så... Hvorfor skal jeg alltid... Jeg mener... Åh, dette er jo ikke mye bedre da. Jeg fikk revkort. Jeg mener... Ja, men du får jo... Jeg må jo alltid start. Jeg fikk helt forferdelige kort. Det har ikke noe å si. Ja, men du har jo startkort. Det har du jo ikke noe å si. Det har du lyst til å starte. Ja, men sånn... Du får jo sånn ekstra mana, og du får ekstra kort, og du får alt OP, og... Se på den driten der. Hvis du ikke du hadde den siste runde, så kunne jeg kanskje vunne. Det er ikke kødd engang. Nei, ja, jo da. Det var ikke... Kjør. Nå er det en annen... Nå er det andre kort da, siden jeg tok en annen klasse. Mm. Det er samme klasse. Ja, men sånn... Forskjellige... Dekk? Hva er dekk heter det? Ja, ja. Dekk. Ja! Dekk. Don't care. Fuck han der. Reporting for duty. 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 Duty Monty, lika porti. Mm. Skal jeg gjøre en av de der to til sauen? Det har jo ikke noe å si, det blir akkurat det samme. Jeg vet det. Jo, gjør det, det er kjempebra taktikk. Ja, jeg vet det. Så bra. Vi tar den der. Og så ser vi hva vi får bullshit, så vi tar det der. Og så tar vi og gjør det der. Å nei. Å nei. Å nei. Når jeg spiller, så går det så fort om for kort, liksom. Det var dumt. Nå har du masse sånn, masse kort. Nei, du har mer enn meg. Så jeg har, vi er like mange. Å ja, og kort, ja. Og andre kanskje mente på bane. Ja, på bane, ja. Ja, men det kommer til å legge ut mer, og... Nei, Viken, du vet ikke hva du gjør! Du vet ikke hva du gjør, Viken! Du vet ikke hva du gjør! Jo, det er jo derfor jeg gjør det! Nei, nei, du vet egentlig ikke hva du gjør! Jeg hadde en strategi... Strategi... Ja, ikke sant? Da bare ødela jeg alt for det. Ja, nei, men du vet ikke hva strategien min er, så du vet ikke hva du gjorde. Ja, men jeg ødela deg i hvert fall, gjorde jeg ikke? På en måte, du delaya den. Ja, perfekt. Ikke med mye. Fordi det kommer fortsatt å være ekstremt kraftig. Hvis du flamestriker, fireballer, eller noen av deg etter. Kom an. Bare... Ta spill. Bare ta ut noe. Ah, nei. Ikke. Viken. Slutt. Viken. Mm, det her gikk jo mye lettere. Åh, nei, Viken! Wow, så mye lettere det var! Åh, det der! Tusen takk. 8-8, hva er det for noe bullshit? Åh, nei! Åh, nei, hva jeg gjorde? Øde alt nå. Nei, det gjorde ikke det. Det er fortsatt noe kraftig. Nei, men det går fint. Jeg synes det er så mye damage. Mhm. Ok. Takk. Oi! Wow! Ikke... Ikke hva, Vike? Faen! Vent, kan han fortsatt angripe? Fuck han. Jo, den kan angripe. Hvis du har Pyroblast, så er jeg skuffet. Du har ikke Pyroblast. Nei, du kan ikke ha Pyroblast. Du må være veldig høy rank. Du har ikke Pyroblast, egentlig. Nei. Du har ikke Pyroblast. Du har ikke Pyroblast, og du har ikke noen mann for Pyroblast, uansett, så... Nei...
Du vet sikkert ikke hva Powerblast er engang. Det er den som tar 10 HP. Ja, ok, du vet hva Powerblast er. Den er ikke verdt det. 10 HP. Du kan skikkelig kuk og bare... Boop! Åh, nei, min liv. Ok. Ja, du, det vet ikke du noe om. Jo, eller det er et annet tekst. Det kan være en annen secret, men du virker veldig glad i den secreten. Jeg har liksom bare den. Jeg liker ikke at den der kan skade 3 HP. Du kan bare skade fireballet. Ja. Det er bortkastet. Du har ekstremt mye liv, og så liker du det ikke. Da kommer du i hvert fall ikke til å like den her. Ja, det er den. Hvis dere. Skal jeg vise noe morsomt, ikke? Jeg skal vise deg noe kjempemorsomt etter denne runden, ok? Bare ta en turn med en gang, så skal du se noe kjempemorsomt. En gang, Viken. Trykk på den. Du kan legge ut noe hvis du vil. Bare trykk på den. Oh my god, Viken. Viken, du vet at jeg ikke har noe å si. Det har ikke det, skjønner jeg. Ja, men jeg bryr meg ikke. Ta bare angrip vilsvinene, du. Se der, ja. Ok, hvis jeg har en sau nå? Ja, da er det greit for meg, for jeg har mer ting. Ok, hvis jeg ikke har en sau da? Ja, må du ta sånn da. Men hvis du har fireball, så er jeg tapt. Så ikke har fireball, vær så snill. Ok, hvis jeg ikke har fireball? Da er jeg kjempeglad. Fireblast er noe annet enn fireball. Du har bare 5 HP, da. Jo, ja. Og jeg har sånn 18 pluss 8. Men jeg har den her. Så har jeg... Ja, da har du tatt 8. Du kan fortsatt ikke drepe fyren med skjold, da. Med den. Jeg kan gjøre sånn. Ja, du kan gjøre sånn, ja. Det er sant. Så når jeg gjør sånn, og får et ekstra liv. Faen! Og så kan jeg gjøre sånn, og får bare få det litt morsomt. Åh, det der er irritert. Ok! Du har fortsatt secreten din, du trenger ikke å være redd. Men har du får den fireball, du har det til fireball-dekket ditt, og den kommer til å drepe deg. Kan den angrepe 2 ganger nå, nei? Nei. Nei, ok. Men du har fortsatt secreten din, så det er ikke... Er du seriøst, Viken? Nei! du kunne drept meg der, du vet det. Ja, jeg kunne faktisk det. Jeg synes det var mye gøy. Ja, ja. Kanskje jeg bare leker. Så dumt! Nei! Nei! Jo, jo. Ja, men jeg synes det var til å leke med det. Du synes det var til å leke med meg, det er den jævel. Faen, jeg kunne ha drept deg! Du kunne ha drept meg, da. Takk for livet, da. Nei, ikke juks nå. Jeg jukser ikke, jeg. Du har ikke... Hvis du har Pyroblast, da. Hvis det ene kortet der er Pyroblast, så faen meg kommer jeg til å hate deg for resten av livet mitt. Den der tror jeg redda meg litt nå. Ja, ok, det er ikke Pyroblast. Slutt! Du kan forlenge livet ditt litt grann. Åh, perfekt! Perfekt! Nei! Perfekt! Nei! Jo! Nei, det der er ikke lov! Jo, Viken! Nei, nå er du ferdig! Du er ferdig! Ja. Nei! Faen, hvorfor gjorde du det? Fordi jeg vinner. Jeg vant! Du tappte, du kunne vinne, men... Nei, jeg vant! Ok, og så gjør vi det grønt på nytt igjen. Ja, det klarer vi. Men hadde du ikke en til sav i dekket ditt? Nei! Jeg vet ikke, jeg tror jeg hadde det, men jeg har ikke trøkket det. Oh, yay! Never! What? Det er sånn fjerde gangen på Rano jeg har spilt... Hvis du vil... Nei, femte faktisk, for jeg og Torstein tok en sånn prøverunde først. Beklager noe mye.
Oh, det er lenge siden jeg har spilt den klassen der, og jeg har kommet på de digge kortene. Han er den, jeg elsker den, kanskje. Jeg liker at du tar to HP, ja. Bare for å få et kort. Det er veldig bra, egentlig. Det er ikke bra, det ødelegg bare. Det er kjempebra, det... Nei, det er det ikke, det er kjempebra. Nei, for vet du hva som skjer når du er tom for kort? Ja, da overdrawn man, men du må jo kontrollere det da. Jeg drømme en gang på, av meg selv, da, på grunn av det der. Skjer med at jeg alltid får de der kortene i starten! Åh! Kan jeg bare ta ut en sexdropp med en gang? Åh! Om to runder, Vinken. Om to runder. Jeg skal ødelegge mappet. Du skal ikke ødelegge mappet, du kan ikke. Ja, bare tapp litt her. Det er en av de kjedeligste mappene. Sjo, jeg får det her i starten, vet du. Hvorfor tar du den i starten? Det er det som er spørsmålet mitt. Ja, hvorfor ikke? Du må spare den, så jeg kan aktivere den med en gang. Ja, hva så? Du kan jo, jeg får uansett, for jeg får jo like mye uansett. Hold kjeften! Serr! Takk! Jeg kødde ikke du holdt på med. Jeg er ikke jeg da, Gud. Ja, takk. Det hjelper veldig mye. Å nei, det ble en ting. Du har leppegnom, ja. Nei, føl meg ekkel. Er det danser? Leppegnom. Nei. Bitch. Hvorfor ler du så ondskalt fullt? Det er jo jeg som har 38 liv. Men hvem har kontroll? Det er noe helt annet, Viggen. Nå har du dyssekontroll, men det er ikke noe å si! Jeg har ikke lyst. Du kan ikke angripe din egen. Skulle gjerne. Skulle ønske du kunne. Kan man ikke? Ikke til egen. Jeg har bare ikke prøvd. Jo. Nei. Jo. Nei, ok. Men du kan bruke fireball på din egen da. Ja, det kan du. Det er smart. Folk har brukt det for å liksom... Aktivere folk, jeg vet. Aktivere ting. So many possibilities, jeg dreper han ikke. Han dreper meg hvis jeg gjør det, og det er ikke godselig. Men vet du hva? Jeg har ikke mana for shit. Vi gjør sånn. Ja, men da har du mana for shit. Jeg hadde ikke sagt en sånn for dem. Nei! Jo. Hvorfor gjorde du det sånn? Jeg hadde lyst. For nå må jeg ha kontroll. Så enkelt. Hele Hearthstone går på kontroll. Du må ha kontroll. Jeg trenger kort. Du har ikke kontroll akkurat nå. Nå må jeg korte meg. Det er den eneste formen av kontroll du har. Fuck you. Oh my god. Hele hans tånd, så. Vet du hva? Så synes jeg kan drepe den med en gang, ikke sant? Nei. Jo, jeg kan da. Vil du vite hvordan? Gjør det der med en gang. Får lov å leve. Nei, det var dumt. Jeg kunne bare drept han. Du tar en HP på absolutt alt på mappen. Yep. Den likte. Tassetik, ikke gjør det. Jeg tror du skal gjøre ikke. Takk. Takk. Tusen. Søven? Nei, ikke den. Jeg vil bare... Jeg kan ikke... Hvorfor måtte du ta skjold? Jeg kan bare gjøre sånn da. Så kan jeg gjøre sånn. Sikkert enda sikkert... Ja. Men vet du hva jeg kan gjøre nå, Viking? Nå kan jeg gjøre sånn. Ja. Wow! Nei, det var meningen, men jeg fikk... Det var litt ironisk hvilket kort jeg fikk. Ok. Men det går bra. Du kunne ikke bare vente til jeg hadde drept den, liksom.
Nei, for hvis jeg dreper den med det kortet, så får jeg et ditt kort. Og det er liksom verdt det, for da har jeg kortkontroll, og da slipper jeg å bruke hero-parmen min for å få kort. Men nå har jeg board-kontroll, jeg har allerede 12 damage på bordet, og det var bare 13 liv. Hva du sa? Jeg har 4 damage på bordet. Har du det? Hva du sa? Jeg har fortsatt mer damage på bordet. Du har ikke en dritt damage på bordet, hvis vi skal... Ikke du heller, da! Hvis vi har damage på bordet, jeg har den her, vet du, den her Fireball. Ja, det... Så jeg har mest damage på bordet akkurat nå. Akkurat nå, ja. Men hva om jeg sa akkurat nå? Ja, men det er din runde, vet du. Jeg ville bruke den, men så fikk jeg den, og jeg vil ikke miste den. Så da bare ender jeg tål. Så enkelt som det. Så enkelt som det. Se, nå må du bruke det for å få kortkontroll. Jeg har kortkontroll, for jeg spiller etter smart. Wow, du er så smart. Jeg er så smart. Nei, jeg sparer den. Det var polymorph, det var det ikke. Nei. Det var det fireball. Kan du ikke fireball din egen minion der, for jeg er lei av han, han kan gå og dø. Takk. Bare. Tre... Nei, ok. Jeg har 40 i livet. Nei, men, da, jeg har 39 da, men det er ikke langt unna 40. Ja da. Ja da, snuppa. Og derfor jeg sparer den. Ja, du skal bruke... Bare for å... jeg vet du skal gjøre det, så skal jeg bare... balansere damage'en ut. Og si det sånn mildt. Du vet ikke hva jeg skal gjøre. Du skal polymorph eller flamestrike eller noe, du kan ikke gjøre mye. Faen. Jep, det er glad jeg ikke brukte på den. Meh. Du får ikke lov å ta en håp av meg. No. Kom igjen, jeg vet lyst. Nei, faen, hvorfor gjorde du ikke det? Ja, ja. Men vet du hva? Nå vet du at du har brukt opp den, og nå har jeg denne. Og så har jeg... Det er fristende. Det er veldig fristende, men det er waste. Jeg har aldri sagt det er god i det jeg spiller. Hæ? Aldri sagt det er god i spiller. Nei, jeg er ikke noe god i heller. Bare si at jeg synes det er artig å spille. Det er artig å spille, det er morsomt. Sjå på den bullshiten her jeg får av kort. Åh, kom an. Ikke drep ting. Hvorfor angrep du han av meg, Sliv? Ja, nå må du ta ned. Ja, kom an! Du kan ikke angripe meg. Yeah. Og så har du ikke noe sånn damage, så du får ikke drept den, ikke sant? Jep, du er dårlig. Nå da. Kjør. Kjør. Hei, nå har jeg mer håp enn deg, etter begge secretsene dine. Jeg sier noe. Derfor er det sånn. I hope you like my invention. Oh. Testing! Det der blir bortkastet hvis jeg gjør det. Ja, jeg må nesten bare en turn der. Fortsatt fristende. Hvorfor gjorde du det, ja? Du gjør det også. Du kunne ikke bare gjort det etter at du angrepet meg. Nei, fordi vet du hva som skjer nå? Vær så god. Å, dør den bare. Ja, den blir buffa, og så får jeg angrepet en gang, og så dør den. Skjem at jeg har så fette dårlige kort! Du klarer vel ikke å bygge dex, da? Se på det her! Det er bortkastet, faen! Nå sjøs jeg på Battlecrime da, hvis jeg hadde en annen minion, så tenker jeg det. Det blir også bortkastet, så jeg vil ikke gjøre det. Den er i golden da, den er fin. Ja, men det er jo dritkort. Det er jo ikke noe bra. Eller, det kan være bra hvis du har noe sånn svært kort, liksom. Igjen, du skader selv da.
Jeg kan, hvis jeg er heldig, hvis jeg, det er sånn 25% sanser jeg kan drepe deg nå. Ok, så det er, gjør det da. Ja! Hmm? Jeg var heller. Hvorfor fikk du to? Jeg hadde to. Men det er en, når jeg tar den, jeg hadde tre kort, ikke sant? Jeg hadde to av den, og en annen vanlig min igjen. Og når jeg bruker det kortet, er den tar den vekk etter andre. Ja, fuck det her! Fuck det her! Det var 50% sanser, ikke 25. Ja, men jeg har fortsatt sånn 500 dekker i prøve. Men ok, ja. Tusen takk for at dere så på meg rævfulle Viken. Viken? Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Jo. Ta hold kjeften! Nei. Ta hold kjeften på det. Nei. Nei, jeg har ikke kjeften. Ja, har du en utro, eller ikke faen det heter? Utro? Outro. Er du utro? Ja, utro som faen. Herregud, jeg sier utro på... Jeg sier fra til Torstein at du er utro. Nei, ikke Torstein! Torstein... Nei, nei, okay. Greit. Tusen takk for at dere så på Hearthstone-greier, og... Ja! Mer video kommer, folkens. Ja, ok. Jeg er tilbake. Du er tilbake! På norske kanalen er tilbake! Må være mer aktiv på YouTube og bli med og join flere videoer på min kanal og Torstein sin kanal og... Det skjer. Og så videre og så videre. Ok, takk for at du så det. Ha det bra! Vent! Se når jeg er redd avsluttet. Ok, ha det!